Tusen takk for alle de fine bildene. Dere har så mange fine bamser. Og vet du hva jeg har vært og hentet nå? Nå har jeg hentet kassa. Klovnekassa. Se her. Har du lyst til å se hva som er oppi? Ja, det har jeg jo. Jeg er kjempespent. Jeg har ikke sett den kassa på sikkert 3 timer eller noe sånt. Så det er lenge siden. Skal vi se. Har vi lukket opp, og så får vi bare lukket opp, og så bare... Åh, gud, hva var det? Oi, en tryllestav? Ja, den var fin. Vi skal ikke trylle i dag. I dag så tenkte jeg vi kunne kle oss ut. Ja! Liker du å kle deg ut også? Ja, det gjør det! Åh, så bra! For her er nemlig masse utkledning. Jeg har trompepute. Oi, det er morsomt. Og så har jeg en bursdagskake. Oi, en lue. Oi. Ah, en kam. Oi, det briller. Oi, jeg har en kam. Kanskje jeg kan... Jeg har med den også. For her har jeg masse utkledning. Ah. Hva liker du å kle deg ut så? Politi? Oi, ja, det er veldig gøy. Hva med deg da? Prinsesse, ja. Oi, nei. Klovn, sier du? Ja! Åh, jeg elsker det. Oi, ser dere hva jeg forestiller nå? Er det noen som ser det? Ah, kanskje litt mer. Nå ser du det! Nei, ikke en sånn sjømann. Nei, jeg er en undulat. Er det noen som ser at jeg er en undulat? Kanskje vi kan danse undulatdansen? Ja! Åh, vet du hva? Vet du hvordan den går? Ja. Da synger vi og bevegelser. Hvis du har lyst til å være med, så kan du reise deg opp. Så skal jeg vise deg alle bevegelsene. Først så er det undulat, og da er det vinger. Ja. Og undulaten får lite mat, så da gjør vi sånn, for da er vi sultne. Og lite mat. Dårlig med mat. Ja, de jeg bor hos. Da er det et hus. Og de er veldig gjerrig. Og vi spiser is, og vi drikker cola, og vi gjør masse morsomt. Men du kan bare gjøre bevegelsene som meg, og så skal jeg synge. Ja! Er du klar? Ja, ikke helt enda. Og du må på do. Kanskje du bare skal gå på do, så begynner vi å danse så lenge. Ja, så når du kommer tilbake, så kan du bare være med å danse. Ja, det var bare det. Ja, bra. Ok. Er dere andre klare? Ja, så bra! Da begynner vi! Kan dere ta armen ut sånn? Jeg er en liten undulat som får så dårlig med mat. Fordi jeg bor hos, de er så gjerrige så. De gir meg sild hver eneste dag, men det vil jeg ikke ha. Nei, jeg vil heller. Ha Coca-Cola og is. Ja, kjempebra! Du er super til å danse. Skal vi se om vi kan gjøre veldig, veldig bitte små bevegelser? Ja! Da kan vi ha vinger sånn. Er du klar? Jeg er en liten undulat som får så dårlig med mat.
fordi jeg bor hos, fordi jeg bor hos. Det er så lærige som gir meg selv hver eneste dag. Men det vil jeg ikke ha. For jeg vil heller, ja mye heller, ha Coca-Cola og is. Ja! Åh, det er så gøy! Ja! Skal vi gjøre det? Ja, selvfølgelig kan vi gjøre det med store bevegelser. Ja! Sånn kjempestore! Er du klar? Da må vi ha litt plass. Har du plass? Ja, bra! Da er vi klare. Jeg er en liten underlatt som får så dårlig med mat. Fordi jeg bor hos, fordi jeg bor hos. Vi er så gjerrige, så gi meg sild hver eneste dag. Men det vil jeg ikke ha. Nei, jeg vil heller, ja mye heller, ha Coca-Cola og is! Ja! Å, så gøy med utkledning! Har du lyst til å være med deg og kle deg ut i dag, du også? Ja! Skal vi se hva vi har oppe her? Jeg har så mye... Åh, da fikk jeg en fjær i munnen. Ja. Hva har du gjort siden siste? Ja, du har tegnet. Ja, vet du hva? Det så jeg. Jeg har fått tegning av deg. Tusen takk. Det er så gøy med alle de tegningene. Ja. Ja, vet du hva? Ja. Ja, det er bare bamsen din. Ja, vet du hva? Det også så jeg. Jeg fikk et bilde om at det var noen som sydde i bamsen sin og reparerte den. Og det er så fint, for man kan bruke bamser. Selv om man har fått litt hull og sånt, så kan man sy det igjen. Skal vi se hva mer har vi her? Vi har gitar! Ja, nå kan ikke jeg spille gitar, så jeg driver lenge bort den. Åh, sånn! Kan vi lage løype? Ja! Og så kan vi løpe til tisdag! Da kan jeg være flymaskin! Her er Ella. Ella kan sitte der. Hoppe deg. Hoppe deg, det er gøy. Ja, hvis den hadde vært for. Ja, nå skal vi hoppe deg. Hoppe over tabben. Da legger vi tabben sånn. Og så må du telle tre. Kan du telle tre? Og når du har telt tre, så hopp deg. Er du klar? 1, 2, 3. Det her er Reidun, og hun, vi pleier å leke sammen når det er jul. Ja, hei Reidun! Hei, hei! Nå, hvordan har du det i dag? Jeg har det veldig bra! Ah, så fint! Har du lyst til å være med og leke du også? Ja! Reidun skal være med og leke! Og det her er et sånn pinnehest. Da kan vi ri på hesten, er du klar? Nei, ri på deg en stund, er du klar Reidun? Du er jo sliten. Ja, du kan få sette deg igjen, Reidun. Skal vi se... Hopp her, kanskje? Jeg er en cowboy. Du ser det. Skal ha sånn skjæringsstjerne, egentlig. Oi! Det var en kul cowboy, da! Ah, se her, da! Det her var en kjempekul cowboy, da! For nå er jeg et ekte cowboy. Yeah! Pang, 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 pang! Har du utkledningstøy du også? Ja! Kanskje du har lyst til å klede deg ut? Ja, du kan vente litt altså. Vent litt. Vi kan, når vi er ferdige med denne sendingen, så kan du finne klene dine og så klede deg. Ja, hvis det passer for mamma og pappa da. Det kan være at vi skal ut i sola eller noe sånt. Men hvis det passer, så kan du gjøre det etterpå. Ja. Skal vi se hva mer vi har her? Et hjerte! Hvor var det hjemme? Jeg er sikker på at det er. Så. Oi! Se på den da! Nei, det er sånn kanskje. Sånn! Ja. Det er en... Nå skal jeg bli en prinsesse. Skal vi se.
Sånn. Prinsesse. Brambei. Sånn. Hva mer er det prinsesser har? Jeg må ha noe mer. Prinsesser. Kanskje det skal være en politiprinsesse? Ja, politiprinsesse er kule. Skal vi se. Eller kanskje jeg kan ha på meg den? En bursdagsprinsesse? Ja, det er fint. Bursdagsprinsesse? Oi! Ja! Da må vi kanskje synge bursdagssangen. Å, guri, har du bursdag der? Ja, du har det. Ja, vet du hva? Linnea, hun fylte 6 år i går, tror jeg det var. Og så er det Linnea, fyller 8 år i dag, tror jeg også det var. Og Hanna har bursdag. Og Kasper, ja Kasper, han fyller 7 år. Han er kjempestor. Wow. Hvor mange år er du? Kanskje du vil skrive det i kommentarfeltet. Et tall, hvor mange år du er. Så hvis du er 5 år, så kan du skrive et 5-tall. Er du 100 år, så skriver du et tall med 2 nuller bak. 3-2 nuller, ja. Og hvis du er 10 år, så er det et tall med 0 bak. Og hvis du er 2 år, så kan du kanskje få mamma eller pappa til å skrive 2. Eller kanskje du kan gjøre det selv. Det er kjempegøy. Men dere, nå må vi jo synge bursdagssangen. For da har jeg en bursdagskake på hodet, og jeg er en bursdagsprinsesse! Er du klar? Da synger vi bursdagssangen. Da er jeg en bursdagsprinsesse. En prinsesse må jo ha en sånn stav, en sånn tryllestav. Skal vi se. Hun har jo en sånn magisk tryllestav. Hvor har jeg lagt tryllestaven min? Jeg vet at jeg har neste. Hvor er tryllestaven? Nei, den er borte. Her var det rotete. Hvem er det som har rotet så mye her da? Ja. Jeg fant tryllestaven. Oi, jeg tror jeg må rydde litt her, ja. Men, for det er jo jeg som har rotet, og da er det jeg som må rydde. Det er litt kjedelig. Ja, ja. Men, der fant jeg. Så nå har jeg en kake på hodet, og en ballerinaskjole, og en prinsessestav. Så nå er jeg en ekte bursdagsprinsesse! Så da synger vi. Er du glad for bursdagssang? Ja! Da må jeg synge litt som prinsesse. Litt sånn lys tone, kanskje sånn. Hurra for deg, så fyller de på at deg vil vi gratulere. Oi! Alle rundt omkring der vi står, se nå vi blir marsjere. Oi! Tukken ikke meg og snur oss omkring, danser for deg med hopp og stutt og spring. Ønsk deg i hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Og så gøy å leke sammen med deg. Det har vært så moro. Og vet du hva? Nå kan du, hvis det passer for mamma og pappa, så kan du finne fram utkledning du også. Så kan du kanskje kle deg ut. Det er kjempegøy. Og da ses vi snart igjen. Kanskje allerede på mandag. Kanskje. Jeg kan gi beskjed til mamma og pappa når vi ses igjen neste gang. Å, så fint! Husk å skrive hvor mange år du er i kommentarfeltet. Ha det!